President, jeg tegnet meg med overlegg så sent som mulig i debatten for å reflektere over debatten i seg selv. Det er jo noe av en prestasjon at vi nå har snakket så lenge om disse tre kompleksene uten å nevne Iran. Iran har grunnlagt Hizbollah. Iran finansierer Hamas og utstyrer med våpen. Iran står bak Houthi-militsen i Yemen, i borgerkrigen der, som akkurat har angrepet handelsfartøy. Iran har ved dette spillet også fått den gevinsten de var ute etter, nemlig å blokkere for en tilnærming gjennom Abraham-initiativet, som kunne bety at Israel fikk flere normale og normaliserte forhold til sine arabiske naboland. Så det, president, er for meg et eksempel på at utenrikspolitikken vinner ikke noe ved en ren kasuistisk og episodisk tilnærming som disse dokument 8-forslagene innbyr til. Det krever mye mer kunnskap, mye mer veloverveide resonemanger, også komitéforarbeiding, slik vi er vant til når vi kommenterer utenriksministerens redegjørelse, eller når vi mottar de mer prinsipielle utenrikspolitiske dokumentene. Så det er ikke noe ønske om å avskjære Stortinget fra viktige utenrikspolitiske diskusjoner, men nettopp fordi det er så viktig for oss å få dem inn på et rett spor hvor Stortinget kan bidra, og kanskje også få en debatt som ikke splitter Stortinget, men er basert på at vi er nok så enige om mange av disse tingene, når vi altså tilnærmer oss dem mer kunnskapsbasert, faktabasert, og i en større grad av samforstand enn når vi får disse løse forslagene. Jeg vil også si at Iran-Russland-aksen, som jo selvfølgelig også vil gjøre seg gjeldende i FNs sikkerhetsråd, illustrerer jo ytterligere at det er nok så illusjonsaktig å tro at Norge skal la sin vurdering av hva som skal listeføres som terrororganisasjoner, skal altså da slippe gjennom nåløye Kina og Russland i sikkerhetsrådet. Så jeg vil her påberope vår utenriksledelse en større handlefrihet til å kalle en islamistisk morderbande for hva den er, nemlig en terrororganisasjon.